Myter har eksistert til alle tider. I middelalderen var man overbevist om at årelating kunne kurere det meste. I dag mange overbevist om at nikotinlegemidler like helseskadelige som sigaretter. Sannheten at Nicorette kun gir deg nikotin og ikke de 50 kreftfremkallende stoffene som finnes i sigarettrøyk. Vi hjelper deg til et røykfritt liv på nicorette.no.